Vi på dirigentsamling. Og det noe jeg synes alle sammen bør få med seg. Man møter nye folk, man blir kjent med nye instruktører som deler mye kunnskap. Ikke sant? Og vi kan oppleve ganske forskjellige kurs. Man kan være med på vanlig dirigentkurs, kanskje musikkteorikurs, barnekorkurs. I fjor var det tegnsangkurs. Vi har hatt vokalgruppekurs, hvor man synger og ikke dirigerer, men blir inspirert og lærer mer om å synge selv også. Jeg meldte meg på dette kurset for å få et bredere overblikk over forskjellige direksjonsteknikker og fylle tomrommene som ofte igjen etter direksjonsundervisningen på musikklinje. Man jobber med skikkelig flinke rytmiske dirigenter som lekende, kreative, og det noe man kan lete lenge etter. Fokuset mitt har vært hvordan å lede det rytmisk, hvordan å få koret til å funke rytmisk, og hjulpet disse dirigentene da, med å få en større verktøykasse enn det de kanskje hadde fra før.